Ytringsfriheten sine ytterlag innskrenkninger I alle retninger og vinklinger Forenklinger som skaper forviklinger I videre utviklinger Av et utgangspunkt som svart Vann og stusslighet av forståelse ligger bak Det hele sett mot det tyngste på vekta Når det måler syva nye man blir nekta Fortapt I en illusion Totalt hekta, glemta Bare lille bit man får brekta Gjerne I et rom Enveiskommunikasjon Med en alt på høy mikrofon Ligger dominerende som en metronom Irriterende frekvenser som en megafon Kjære det, dypte frustrer